De ser avanserte ut, men med det rette utstyret kan hvem som helst trylle fram den vakreste kakepynt i marsipan. Ja, denne lager 5 blomster av gangen, så det går ganske fort. Så er det litt hakk som jeg bare passer på å treffe, og så presser forsiktig oppi. Voilà, så er blomstene ferdige. På få år har Katrine Brevik fra Sandnes gått fra å være amatør i kakepynting til å perfeksjonere arbeidet så mye at en kan lure på om det faktisk er kaker eller kunst. Nå skal jeg lage en blomsterpott da, med marsipanblomster oppi. Når du skal bygge kake på den måten her, så er det greit at kaka er litt fast og at den ikke smuldrer så lett. Så denne kaka ble bakt i går, og så har den fått stått over natta sånn at den setter seg litt i den. Og hun bruker skikkelige ingredienser i kakene. Jeg bruker vanligvis bare norske råvarer, så lenge jeg baker i alle fall. Kan fint bruke norske oppskrifter, norsk smør, melk, egg, alt det du trenger. Det aller første kunstverket stod ferdig for bare 4 år siden. Jeg har en gutt som er født på Halloween. Så når han ble 1 år, så ville jeg veldig gjerne gi han en litt annerledes kake. Så da ble jeg noen timer på internett og fant ut hva som fantes, og så var det bare å prøve seg fram. Og et lite triks for å få til marsipanpynten er... En ubrukt nylonstrømpe, mel oppi. Det gjør at du får et veldig jevnt lag når du dunker. I stedet for når du strør mel, så blir det fort klumpen med mel. Det er også viktig å ha god tid på et slikt prosjekt, så her er det forberedt litt på forhånd. Det er en liten sånn juksekake. Lagt litt tidligere, for når kaka nå er ferdig, så må man stå et par timer i kaldt, så man setter seg. Hobbyen har etter hvert utviklet seg til en egen nettbutikk med utstyr til kakebaking. Men ambisjonene stopper ikke der. Drømmen min er å utvide til å bake kaker for salg, og kunne leve av det her på full tid. Foreløpig gir hun bort kakene. Det neste store prosjektet hun skal gi seg i kast med er en brudekake, men det blir ingen tegninger. Jeg får det ikke til på papir, jeg får det til i kake, så i hodet så begynner kaka å bli klar. Men så klart jeg må diskutere med bruden og brudgommen også, at de har mye de skulle ha sagt. Sannsynligvis blir det et nytt kunstverk. Sånn. Da tror jeg vi sier oss ferdig.